Vi halte at sjálfur hefur utført hur man brukte til jeg spilte noen få år i TPS 17 at bænt at han krutsk. Og det var altså slogan der, og gå videre vinne, og du fer ikke av vøtlen for du har vunnet. Det var nystå. Får man av vøtlen, så vet jeg en ringetur å komme hjemme til. Vi en åsikt. Så man ser utrattaranden og kappingaranden, han er stersker, og så sier man jo i solen at her var sinter heitar blåveisen. Eller at det var kanskje ta i, vet som til det, mange andre øvelser. Og det har vi nok gjort til at kappingaranden er nok så kanskje vel større her av leien enn han vil gjøre sinne før. Tvørar boltfela ikke best eldsta utøvafela i Farjun, til eisne mellom eldste utøvafela i heimenon. Ein han kjendaste jamaldren man være enska fotballsfela i Liverpool som en så tepe var sett av stånd for 100 år sujane. Det var 13. mai 1892 at negrer unger fotballsavhåier menn stånd av Tverø ballklubb og her vi lødde lunnar under føreskan fotball og føreskan uidrott i høver. Flere av stånarene hadde tatt tilknyttet til ta blåmante vinneløy ved Tvørøyre og hadde under utbyggingar ørendon utenlands finnes jo ahua for uidrottet. Undan gongomauren var løgfrøyngren Paul Effersjø. Da tog inn han var Såre skolen. Da han blandet opp i bæg og i fotball og i cricket. Og her, man sier, fer han brant i barm for at det ordentlig. Nå skal han hente at han er hjemme, og han kan hjelpe sin bygdamann til å få noe på plass. Man råkner vi til herfra at det kommer. Og jeg halte at vi har en stoppa i føringatøynt i 1895, hver ut jeg skriver om den her, om det samme Paul Effersjø. Han var en cricket holdt i København og i Berlin. Og det ikke småvis, to tøyene slipper inn til Sårnek. Jeg halte det var 11 cricket-spillere som minnes vet, eller 12 kanskje. Han var så enig av dem, og det gikk nok så godt til dem, forholdt så godt utslitt. Og da han vært videre etter cricketspillet, så kommer han nok hjem etter 2 år siden, og så har han lufta tankene for hva han har vilt og tomte på, og til på tøyene man for at spille fotball for. Og heldur at det er kanskje godt oppskått at Tvøroyre legger bare til brotts for sætsen. Og for å komme inn på omkring at han er eldre, så har jeg nevnt at åren Tvøroyre bollfylla ved stående, og da har jeg lunken fest nyr og et lestble om at nå skulle det færre stående bollfylla, for å få gongt og alt det der. Men til leisa ble har man ikke funnet noe sin. Og her det nok 4 eller 5 underskrift som at du gleder meg. Det to verre. Det eneste av de gamle tilfellene som fer, helt for skitt. Men tid her var Gjerabok helt fra første dag? Hun fra første dag, og her må man si at fela har vært steg vel for at menn har vært gått så godt. Omsødere gøyma ta til, har vi ikke vært sammen. Altså mest tog også fela hus vi og til vi vært fra en private familier til en ære som har liv og gått inn om man har tilfellen og passer på at det ikke fer vekk. Og det så heldig, det alle Gjerabøkene av oss. Og for jeg sier, løyper fra tøytøyen til det, så det ferdig lykke fra en privat her i Hitler, eller en skap i oksen, kanskje en køk eller en stov. Det nå endelig en bankboks, så det ikke fer for skitt. Og i Gjerabøkene stender i utskrift 1892, og den første funder luster såleis den 13. mai 1892. Levde i Tvøroyre opprettet en bollklubb, hvis navn Tvøroyre bollklubb, og i parentes Tvøroyre bollfela. Der innmeldte seg straks følgende medlemmer. Så nevner der menner som var av funden. Det her som underskriver funderbåsen at han der, han heter Johan Mortensen Fremstur, og Liver Effersjø og Paul Effersjø. Men hvis femmer vi etter, så neste bleie her det skriver i felagsloven. Her grein 1. Klubbens formål å give medlemmene leilig til å spille fotball. Andre bollspill kunne også inndrages under klubbens virksomhet. Det lukket som det endamålet i Kjolvenfjellan. Det som grein 2 her skriver her, klubben opptaker som aktivt medlem en ved voksen mannsperson. Då kan bestyrelsen under appell til generalforsamlingen nekte opptagelse.
Som passiv medlem opptages personer av begge kjønne. Det dette skrivet i lovene, altså man kan råpe endamannsgreiene i fjellet. Det er for at få lyster av uttrottet, og at man kan bruke det til fruter av uttrykk. Men det var ikke noe spille med å ta. Hva gjør man så på en av vi? Nei, det vet jeg ikke akkurat, men det er nok disket på tannmåten, eller drivet på tannmåten, at tvørøyre, for å si det såleis, og Trønsjø, det var 2 forskjellige plasser. Man brukte bøylingene fra på tvørøyre og Trønsjø, og det er jo ikke vidt her man råper tvørøyre det jeg gjør. Tvørøyre har vært noen få hus midt nye fra linjen av fjøren, kan man si. Her som kajen ligger nå, og Trønsjø, det var inne i botten, og Flåpengar, det var her ute. Og det var nok så langt mellom bygdene. Det var en god løte gang, særlig i Trønsjøs. Så sier at det var en 34 kilometer. Så har man akkurat kappes vi her inne. Det begynt på den måten. Men så mye ivrig har det vært, og nok folk kom i hentet senest i Øysande talen, særlig varene om hestene til det rikket i skip til, og til det for rikket i evatt. Og det har vært så kappes nok så fitt. Skipsmanninger resten, for å få omkring fremmedene. Og det er nok dømer fra den aller eldste dømen hver det har kappes i Flåpengar resten. Så det er ikke helt åndsje, men det er alt, man kan si, innan budget, innan åndsje. Men det først jo i 1909, er man spiller først ordentlig dist. Ja, det passer. Så kommer det vi at havner i Bollfellet ved Stålen. Det skriver her i omkring av Søyen med Gjerabåsen at det gikk jeg syntes stilt i halda lov i Feland, det var ønsker som var kappast mot, altså, det lokale, det var det lokale, og kappingar anden, han kom ikke ordentlig opp. Men det er så håper vi stående, det er mot det vi veldig glede til nå, kanskje man fer og kan kappast. Og det hever utviklet seg som ødelvita, hvordan det hever vinst ut, det er tepi og håpet, det er nekka spesielt. Og ta så tepi og håpet for å kappast, ta kommer fer. Så nu har tepi finnes ein, og det stender i ötlen gjerabøken og beskrivelsen at det blomstringstøyen i fotbollen i førgen, hun var ta i tepi og håpet finnes på en annan bergast måte. Ta blomstringstøyen til i fotbollen, helt enastandende godt. Og det er litt, altså, fotbollen opp på et nok bedre støy. Det kvitter vel dove a dansa, annars blir var manning ei kransa. Vi tar en bov og norr ditt forråd, og heim vi tikkum sigur en borråd. Den første fotballspilleren til tvåramannen var helt arvøysig enn han vi kjenner i det. Fram til 1914 spalte der i en gråare trotjo vid långon ermon og halse. Av brinkene hadde der en gula stjøtno vid reiare rond og tebenavnen innan ui. Fra første degi hever ahoen vært staurer at vørare og heron leie for fotballte. Etta kom ikke minst til skjøntar under kruinon, ta ikke fari en 6 fotballspiller var bæra og ifråpia søk. Bretsko hermenner hadde værsne flere li, så det var nesten ikke der at menn torskav etter baltenon. Tepi hei korsne tannfiremon fram hinne feløyni i søknene at øye en vødl, og vært i kjøtt einasta fela i attor. Sjått kappingen om å sleppa livet var staur, så var tepelige okkurt are manna vi spelaron ur bært 4 husun. Hava samuran og der karmor virksomhet av tepe, så var det korsne ikke her tar byrja av i sinnar tøy. Tepe begynte, så den første dister spilte Tepe her som hotellet ligger nu. Det var en fløte her, og det var jo ikke andre fele, så det var faktisk innan hos skampar. Og vi spilte, men det spilte så lykka fram til Håpe kom, og da begynte det å være i kampene, og stod at han ble så flott ut av semmer. Og sjøen er semmer. Men det første årene ta han la vetteren oman nyan. Ja, men da var han minneist. Og det var faktisk 5 myra, jeg sier jo det er myra. Og siden er det gjort nok vi igjen, og nå er det her et flott stadion her som dere er glede for det. Tepe kjøpte vøtlene skjønner tog fra, fikk et øyla leal tilbud fra bygden i Fråpa, bygdara i Fråpa, altså det var ikke kommunen, men bygden i Fråpa, gav Tepe et tilbud om å kjøpe vøtlene, og eierkregna vøtl, ja. Det var et av de få i felen i fergen som ødel årene har 8 sin egna vøtl.
kommunen har stolat tepe ofraväl och i öttenhetsne projekten som vi har här och i hela tätje och i tog omdansarbete som tepe ger det. Ja, föregår att du har fått en uppbackning från kommunen. Kommunen har eisen hjälpt till fortjälliga. Då är det hur steg att tepe uppjökten tojunar. Och eisen vi tog jag göra klart till att göra ända vattnet som man så är att han så är som man gör det. Så det ska kommunen ha rås för det att göra. Att växor är ungdom i stinna till allt oftast av lejkvöldum vinna och till sier stått tvåa och dansa här var fond och av fransa. Vi skulle leita nekka atru tøyina til det største utrettebrøktene tja tepe hesi 100 årene. Og i 1914 vinner tepe til første førske steipakappingina, kappingina von Meren steipe. Og i 1932 vinner der en æra stora steipakapping, kappingina Bulldog steipe. Von Meren var et handelssamband som Morsen og Thomsen brukte som sledende grossist. Men handelskommissærer som det het og og spyr om hun skulle gjøre en steip til fotbollsfedene, tepe og hoppe i Kappastom. Og jo, hun var pura vi på det var gjort. Og det skal så være en kapping her fra 3 år i trekk, 11, 12, vi har 13 datt på ur, hvis jeg minns bank, og så 14. Altså, men det er 3 år det var Kappastom, det 1 år det vekk. Og det er alltid jeg tårer å si i første steg på kappingen i førgen, så vidt dere har spurt den før. Det er nok ønsken underver i åren, det er seste omkastende er nøkker. Hva skriver eller lise eller sagt. Og han steipadisten, han er 1911, og for at ikke at fære inn i alfor noen detaljer, så kan man si han ender i 1914 via tepe for steipe til Oknar. Og det var nok en stor henting her på oss, helt stor henting. Til jeg får et steip for det her var vært, han lot ikke kapping til det var småvis. Og det var altså i 1914, og det var Ola Sukkedea, i den avgjørende kampen med speltrevet. Telefonen var kommet til Soria, men det var alltid problemer i Soria før vi et kabelen, som man nevnte at det var kjelen i det. Han slitt med alt. Det var streimer var så her, og det var ringebottene, og så telefonsambandet var øyla rikt, og kanskje nesten ugjørligt at etablere to. Og så gjør jeg det av at jeg gløymer bare alt om telefon, og tror jeg 4 år siden, da gjør jeg at jeg setter en til gravstue på tvøret, det var som 1916. Så i hese perioden fra 1416 er det ikke samband vi omhandler og gråper det såleis, utan til ferie båt i ångsten. Og Rikard Thomsen, som var en av dem, ivrigaste tepmånen tog i tøyne, og var oppe i TPS-en, og meg som har vidt han distan, og det kunne komme til at sett. Han har jo tid finnes fætre en fotografi av Tøy Lien som spilte på senaste listen, från Meren steipen, og han skriver såleis at han fyrir av bøyleten at Hans Hansen, det er nok en som heter Hans under heimen der, var i sand for at avvente resultatet om Fru von Merens vandrepokal. Og det vil si det samme som han er vært av Sante, og så telefonerer man fra havnen til Sands, og så skulle han sikla Sora før vi utslutt. Og langt nere skriver han skriver Rikard Thomsen Bojer at kl. 10 aften ankom Hans Hansen, og det var mange mennesker på kajen for at tiljuble det veldig flott resultat tver og vant den dag. Nega sånn skriver han det. Men langt nere så kom det mer tunkebøyene at Sami Hans Hansen medbrakte også meddelelse om krigens utbrudd i Europa. Og det er den første man vet om at Soringa visste om at det var krutsk, for jeg bruker hans ord i Europa. Man følte seg ganske sint utenfor det hele at man skriver i Europa. Selv om man før jeg hørte vidt Europa da. Så det finnes Soringa vite om at det var krutsk, men Roman om at von Meren steg på en tid alltid gjør det til at man glemte krutsk i første omfør.
Men dagen efter så var det virkelig et. Så var første verden så ikke prost. Bulldog-steipet her var, Bulldog, det det gamle handelshuset i København. Något som man snackar om Dansvarius det, så var Bulldog populärt hos och det gjør ikke vant så, det skriver bare til Bulldog om det var en god anledning til at gjøre bedre forbindelse i førgen ved at gjøre steipet. Det gjør det vist. Jeg vet ikke akkurat årstallet vi tar brinta kappastummer, men 31 og 32 tror jeg en gang, han har helst vært i 30, i 3 år var det vanlig. Og 31 tar var kommet en ny med det. Og i 32 tar eier til Bulldog-steipet. Og så vidt jeg minnes at så var Tepi eisen i havnen og fikk tannfinalene på plass og kom så at vi sikret. Det er alltid i tåret at minnes folk snakker om at det kom så vi Smyrli, ta var det nummer 2 Smyrli, han var som ikke minnes han vid det gode skorstølen. Det var at kajen var stikkvann full av folk, det har eldre folk alt snakk om. Nu brat 100 år och rånil, så jag men gå och felan och navn. Mange säkrar och eisen vunnet som vi täga gläd och jockar av faun. Vi stinner samma röjna standa, samman halvdagar styrke vi meta högt och han utråd varandra, och ockar klätt och nå i stor och väg. Skulle vi hefta heite Mr. Tepianekran, så man ta ivalest høska best til Mervin Dimon. Og i samfunn 4-8 år hever han vært mellom fremst og stolene av felanon, bægi av og utanfyrir Leikvatlen. Farmavur var han i felanon i 16 år til samans, og til nastlongsta farmaskøye i søv felagsins. Mervin eisne mellom torra som har spalt langst fotball i Färjön. Fyrste fer han vært vid bølten var i 1938 og som 13 år gammal. Og sørste fer var 38 år 17, og i 1976 som 51 år gammal. Samme året som han byrja i, hei Tepi som fyrsta fela finnes seg langt av venjare ur Danmark. Hetta komst av at uslenska fela i KR skulle komma vidjan, og året etter skulle så Tepi som fyrsta føreska lie utanlands av vidja KR. Han tog det olysalig godt att lära frasser, og han trener så til vaksne, og ta var ikke over av våre limer i tepet. Og ta funnet så det at han kan ikke kjette seg om ettermiddagen, så ville han gjerne at trenerne er over der. Så ble det at jeg ble limer. Han tog det godt å lære frasser, og tog det inn, ta måttet, hvis du skulle spille temmelig gå og fotball, for han var tid, så måtte jeg bort nå. Og han kom nere av plenene. Jeg måtte lette han beina ved. Så kom han nye banen var skeiver, men så stakk han skeiver at det er ikke bare til at trille han som idé et plen. Så hvis man skulle spille noenlunde gå og fotball, så måtte man lette kjettes nere, lette bolten, og treffe han godt. Og i luften, Arna går nye. Og det tog det med Olle Salig og godt, altså lære for oss. Og en tveir mans som var to av første livet, en som het Paul Holm og gått av skipper, og en som var Gunnar Petersen, men han ble rått for Ginger. Teibaer har jeg kjeft som noen lærebøker, langt å ta, og ta dotte faktisk alt dette her. Og ta lærte åken over at faktisk spela gå av fotball, det var alt vi eit. Og blev Kamajer, han kom nær til meg, og på Jokier, og ble limer samtidig, som åter. Og før jeg släppa at trena vi, det var sånne folk, så gikk jeg også vi boen, det var ikke nok vi telefon, og reka i plenene, leina for gråt og sånne. Så slapp vi også att träna vi på tammata. Och jag minns så akkurat så manglar det en man till spelet mot soldaterna. Så slapp jag vi. Jag har allt kläder vi och papper då. Jag slapp så vi. Jag minns gott alltså tankampen
og vunnet 2-0. Og jeg og en som er Christian Olsen, og bare var yngst. Han var sint eldre enn jeg. Og bare gjorde mål. Men så, det var sånn av folk at så gikk jeg langt tog etter til de skulle spille den kampen. Jeg slapp ikke via trene, sånn av folk var. Og man kan godt være av ørelige. Og neste finne så slapp jeg, neste viken, slapp jeg slett ikke på via trene. Så det var en kamp for alle tøyene. Att släppa vid. Och jag var ju också första li och andra li att det var Australien lite månader att träna. Det första när jag minns att jag släppa spela vid. Så kom jag faster och kortade jag och öl. Men du spalte så av första li chat hepe inte 6-6. Ja, inte då, ja. Og så gavst du ikke til for å spille av ørlig. Ja, jeg fortsatte så at trene og så spilte jeg ørlig, ja. Og som jeg skilt så spalte du til din seneste dyst, og du sette støvlene og hittene. Det var i 46. 46. Hvor skal man ha vært det? Det var jeg vært i 51 år. Det var senest turneringskamper. Jeg var ikke ved at han var trener, men jeg var ikke distat. Så hette jeg Peter, så var det helt. Og du kom inn i dysten 20 minutter før leiklok. Ja. Jeg var med og takk for at jeg kjørte en trener til Oslo. Sigtrisson. Ja, han var det absolutt. Jeg skulle være vig, og han tog så og skifte til eldsoner til meg, Janne, han spilte vi, han var så unge da. Han tok han ut og kortet meg inn, fordi jeg skulle ha vært vig. Den kampen, altså. Og i halvtrus er jubileumsåren i 1942, ta byrjar den første landskapingen i fotbollet, og langt er i etter, og i 1943 vinner TP sitt første mesterskap. Anna mesterskapet vinner der i 1924, og det er i en særlig spennende finale mot HP i Havn. Da første landskapingen var spalt, var annan lag kom i fotbollen i Førjun. Bretar hadde jo spalt fotboll i nekvar, og flere av hermannen i våre her var gode fotballspillere, og dette har gode avskan av føreske spillerne. De ville ha togene ganske på en måte, og tepe som noe andre liv i følgen, de ville ikke ha chansen for at lære noe om fotball, eller utlensk. Og i 34, ta etter så leis at våamenn og tilmiddinger som dominerer Vestervågen, her vi så øyelig til av soldater tilfælde, så her er spilt en fotball fra morgen til Mysker. Og da møtes TP og MP i finalen her. De var jo så mye stille i fotballen at de kunne bjøre ønskeligene av å vinne det. Selv sammen sett øppen kosten i førgen, av soldaten. Og det er akkurat andre liv i eisen som har vunnet til Ivsikje, men dette er hva man vet om bortsett i søven, liksom. Det er TP Scholten tappte for en ønskelige, det er vedelig, og MP var nok øyelig godt fyrir eisen. Og det er ikke helt tilvildet at TP og MP møtes i finalen i førjemesteren i 1943, for alt annet for etter om. Og den finalen, hun er skrivet, det er nok skrivet i blønnen, men hun var drikk og hun var god. Hun var øyelig, altså, sjåte fotball. Det heter fyrir meg fyrir oss. Det er ikke det her bare hver sparka i sterskast og kraftigast og kunne renna lunch. Men det begynte å lykke som få mer teknikk i fotball. Og det kom fra krøynene og det tog det arbeidet til opp. Det var så masse knuskart mittel MP og TP at det var det første år i havnene ena før. Og det ble til omtist, det var 2-2. Og det ble omtist, og her hendt jo ikke. Så det måtte teka neste omfær etter sondagen etter. Og jeg halte til å være skrive omkring at jeg får noe i smilet han fyrre sondagen. Og settene dagen får det noe enn slutt. Og det er hei nok 6 timer når havn, den sondag morgen.
Och det var 8 vever, det kom så ett för en månad fullt. Så får man en feriestil för att finna aldrig tog. Men men setten disten, han var akkurat lika knuskarp. 0-0 ta i vanlig tog var ut. Atter till 15 minutter kan vi. Så det var två liv som var ordentligt liv och bara det. Och det var mest av jövnet det där. Men jag halte det var setten 15 minutter ta lukkas så så en tepper och få bollen så det blev så utslut att trycka på. Finalerna i Matti Habyen och John Lunchefjörde minnast av gamla TBR som var det i Jar. Jag var atterut 2-0, Megnautar av vinna 3-2. Gongt kom korsen ikke atvøra, men for en 18 hesa hendingene. Jekvan Johannesen som tava kom upp ur Danmark og var råkna for en øyda trykker og gå med for hoppet. Han og Sentra Haffuritsa Tepe Morsten, Kjerutos og Grotte, han tar kom med Luitsinter, Seman og det enda vi av Jekvan ble strekt etter plenen. Først ferien var for noe av dem, Jekvan kom inn ensamhet for mål, og det skulle nok bli mål, det var en kivest. Men alltid han ble strekt, så ble jeg straffet dømt her, og folk tostina plenen, det var alt som er. Og Morten han ble vuster ut, og straffet ble skått, mye folk var inne i vetten, og godkjent. Det er nekka som er unga det først jeg hørte til å si sett. Og skåttet var, det var skåttet som var dyst. Morten ble så tisen ur dysten, og straffskåttet var godkjent. Det var ikke kjøpt til alt det. Det var du som tog det selv? Ja, jeg tog det selv, men så tog jeg en som etter hans drøm at i forsvaret tret, og Mervin fikk så løyve å være framme til Mervin var en av de skjåtemålen, hatt skjåtemålen. Og blir det samtidig tog at nå var en av minne, nå skulle det bare gjelde ikke framme. Og boi et langt bort, og hinn trekker så langt tilbake. Og ta lukka så, jeg fikk så ett mål, og sett når han løte at nå tar ikke hans drøm, ett mål, nå er 2-2. Og lukka er dysteren ferdig, og ta fai etter en langt bort der enn etter. Vi slapp seg inne om vergene til hoppe, og Marius kommer seg ut med Marius. Og han kastar seg etter bolten. Men jeg var så heldig, jeg slapp av bojan vid bolten. Og jeg rann så løyk inn av målstrikene, jeg skjeit ikke mål. Og jeg hukte etter Marius la ut i 16 meter, og det var langt vekk til den neste. Jeg leier så bare bolten og støkka av strikene, og det var så forfølgelig, jeg minnes det, det var stilt av blenden, ja. Det var noe på alt, det var så stilt, og så bakka jeg. Det var en stund etter, var det jo. Jeg bakka jeg, og jeg skjei så i mål, og det var forfølgelig råpass. Jeg var 100% sikker i det, det kunne jeg ikke skje, tog jeg lava jeg så kom med igjen. Havas det ikke gikk så vel i landskapingene nesten nekvo årene, så var det ikke helt fyrir omkonkortene hese årene. Tvøra menn og soringar iver høver kunne nevnlig reipa seg av at det var vunnet uslandska B-landslige som framanundan hei benka føreska A-landslige 5-2. Så jeg minnes tydelig at han dagen da jeg spilte den kampen under Kjalltrus. Det var så tungt vever, og da stod vi nok på fullt av folk her, og så begynte det regna, og folk hei haft frakka vi. Men det var ikke frakammer. Det blir stadig standa, det var så spent. Det er en av største hending som vi hentet i Semre. Det var at TP vann under Kjalltrus. Og så er det alle følgemesterskapen som dere har vunnet, det er ikke vildt telja, men det er beste fotballkamp som vi vil av plenen i tvør. For Østlandet stopper vi alt. Helt sikkert. Så er det livet 1-0. 1-0, ja. Det var Henry Vai som gjør det målet, men også har gode spillere som ikke taler om Erwin Dimon, som var følgjast avgjort beste fotballspillere. Vi tar at han spilte lite vel Reka, og her var det Torbjørn og kjente spillere. Det var et sammenshow av li,
Men har vi i havn og til en til landstisten av føringen og har så lagt han taktikken. Ta ikke alla på et Gotlandsson som en allikevel nægget han retning. Gustav skal spille forsiktig begynner vi. Jeg var vera med over. Og jeg sa godt, altså, hva brøllere det la vei. Føringen. Øsland har lokket det fram av banen, og tatt av seg funnet det fram, så spilte det langa bolta. Ein medvår ble etter her etter til føringen, var det eneste, det var, jeg hadde han Jakobsen, Berg og Jakobsen og Kåg. Han ble etter det. Og da jeg også funnet det så avtaler jeg vi spillerne i Kjåko, at jeg var ikke fram. Ble verande i 16 meter. Oansett hva skjer, så færre det ikke sammen. Ble vi stoppet dem nedpå. Og det var det styrte at jeg slapp igjen. Jeg kom inn her og hadde noe av sånne verre. Og det slapp ikke igjen. Og funnet så et helt og sparsk, vil jeg si. Men Henry skjeit så det var vepigeren. Han skjeit så etter malen. Det var langt ut i midten ut i søgene på tøy, og baltet fikk inn, og det måste att göra. Ta nutja tøyen, etla nu tøyen kja tepe, hon byrja i ta i 60 Arnon, ta man lei større og større dent av ungdomsarbeidet. Det var det ungdomsarbeidet som man byrja i 60 Arnon, som var grundarlei under tøy gaua linon, som folk minnast at tepe heie oppi jøknon, 60 Arne. Gaua gongten hesi Arne enda i eisne vi, at tepe vann Farjamastarhøyti i 1976 til fyrstu fer i 25 år. At så trygg tøy Jack mellom 3 og 4 Mastarhøyti, heiesvinnar og søgjer. Ungdommen til åker var nødt til å fære av plassen for å lære. De måtte til Danmarkar, og tog ble lien ikke så sterk som det. Det var ikke i sommersesongen, da var tepe suverent i noen føre. Og så har jeg nok funnet brøtt skoleskipene i følgen, så har jeg nok funnet HF lagt i Sorøyden med landa. Så her var det starten hvor jeg var bedre til ungdom ble hjemme. Det har haft sunt utnyggelse. Men utan ungdomsarbeid, så var det ikke første delt. Og utan ungdomsarbeid var det ikke resultater i første delt. Jeg synes jo mer på at det ungdomsarbeid skal bygge på, og resultatene i ungdom, det er ikke spurning om å vinne eller tape, men skal heve en ungdomsdelt, og få gode resultater, så smittar det av, og det er resultat første delt. Peter Hammer og Sigmund Nolsø var vi til at vinna fyrsta mestarheiti av TP i Dranjadeltene i 1935, og da var eisne vi til at sparska TP oppattur av overste råk og 60 årene. Ja, vi har en god stamme, det vil jeg si. Det var Sigmund, og så var vi, og så var Dan og Delmar og Arne. Det er faktisk her som den stammen som kort opp etter det. Det er faktisk sørste av fjersen. Det er nok så heldig. Jeg har nok så god stamme her. Hva er det så kommer øyelig evnerviser unglingar til da? Som stadigvæk kører det. Så det var øyelig god periode. Men eisen til, jeg lukker vi med at Sverre Midtgjør, gjør det at han har gjort et godt ungdomsarbeid for jokken. Ja, det gjør det. Det er faktisk først for meg for å vennja med hvis vi er unge. Det som gjør det til at jeg får hatt ungdomsarbeid, det var at man sa at hoppet hei øyla nok jaun god urslit, og så funnet jeg det at det var ungdomsarbeid som manglet. Ikke for det at vi hei Dranjadeltene, men noen nådde til ångat langgrinn til finalen, og funnet ångat noe resultat. Det første 35, da funnet jeg første mesterskap. I Dranjadeltene. Og det har så givet resultater seitene, ved at det er utbyggt et godt ungdomsarbeid som er og av Sjøfytlev Svips, at det vil så være. Men gjør noen ganger det blir godt. Det er noe å si her, på grunden, jeg var en kommende trener. Det er aldri at det er hei, jeg har hatt så jeg med 16 år. Men Arne Kjellkjøs er vel det største som han har opplevd? Ja, det var sånn der, tror jeg, at det vann tepe faktisk alt det som jeg låt ja. Vi støyper det penger. Jeg tar det usikker sånn, mesterskapet og var i Ålesøke. Men det er stort løsere, det var nok til at jeg vunnet VP vi var i, ja. Det er stort å vinne VP, ja. Ikke det man er mot bobbing, men det er stort å vinne VP. Og vi tappte jeg tror, tror jeg, da. Sånn er det alltid spilte. Og for så å spille i åndskveld, da.
Det är bara för att Disney så då börjar ju så tappa för dem. Men hon ska träna. Så det var en upplevelse. Och inte glömma turen i havn och jag Samaria. Det var vunnit. Träna och hopp, ja. Jag hade en fantastisk stämning då som jag inte upplevde förr. Det kommer att uppleva det så. Det var något man minns att det var inte livvakt. Men så vunnit att det puff. Ta hade jag varit fyra matcher in i tror kampar var. Så när det var inte. Det hade ju det bästa livet när det var det var puff. Skora i 8 åldersmål, tappte en i 12 mål. Henrik Thomsen ivalest kjendaste spelaren til TP senest nekvo Arne. Han började som piltur i 1923 og var vi at vinna flere mesterheiter ut den yngre delten. Henrik har vært vi at vunne 4 mesterheiter for TP i første delt, og så sent som i fjør var han mellom førstedelsspillerne. Henrik har eisen spalt i beste delten i Danmark, her han spalte for B93. Som 16 år gammal slapp han i 1991 at røyna seg av første lige, og ta TP fylte forsvar i 1972 gjør de han rettelig varstvissel. Her spalte Steibadist mot Happy og vunnet 2-1, og Henrik skjeit begge malene. Det gjør det til at folk fikk interesse for det, no? Ikke jeg snakket vi en, og man mørkte av hun var at det, no? Det samme vi Gordon, han tok en straff ut i kanten mot Happy, og han var en veldig populær. Så tipper som der yngste var dagsens menn at våre kan det. Det er alltid man kan säga. Det går. Men så oppsøkte han fjersene, så hvordan ganger kjente kom? Det kan grej som det misjant, alltså. Det var ute tøyne hver TP stadigvæk tappte størst, alltså. K og Happy tar. Det var det god linje og utför att tappa mycket noll och så där. Men långt av begynnelsen alltså 4-4, 5-4, ta begynner TP liksom att bli bättre och tar unspelaren som hade gå just lite långt ner i Adronsalin och Petsen där komma in och lia. Och 5-4 så var TP hamstriga gott. La väl till men det är så inte master eller då. Vi har ju ett öle gott lia som till Arne här och det var lite månader och särskilt förra för att mötte VP sättna kamperna. Hvis VP vann han kampen så var det här framme för det och kunde bli mästare. Så det här var eisen tätt på. Men det lukkades bara alltid för att jag vinna massa här. Hvis man teker teipa i Arne 46 og 76, hver man bæger vinner Stebakappen og landskappen i 76, det kanskje det beste Arne som du er i fotball? Ja, det är alltid jag kan säga. Det har ringt att finna några gamla som är så gott. Det är alltid. 18 mesterhøyden og John Fors, Jack Misjant og TP. Så långt efter tjej först då är efter mästerskap. Jag syns inte helt ganska vill säga. Hur var det helt? Det visste allt gick eller alla kamper inte till förta för TP det var alltså. Kan man omvända säga att vi åtförst hade TP riktigt 9 då var det urslinje så gick det emot TP. Så kan det vara gång i fotboll. Men vi åtförst var det 29, var det riktigt? Det var TP hade ett förmästarligt och
unger och goda spelare och det gick bara inte. Tappade och helt ju att täppa några kamper vid en mål. Livet var gott, men urslut var inte gott. Men de stekker jo ikke langt, de kom opp på en vei. Ja, och det var ett år när vi är där. Det är inte katastrof ut vi allt. Det är det. Det var en plätter och initiativ, men det kom ju kliv. Jo, tar gjør det pura grøtt. At det tar høyre hjemme i første del. Det skulle ha et godt mål via træt. At av dem som husker til teoribøsene om fotball. Nutzen enda i distren. En gammal TP-spelare är det med en stor glädje vägna fotbollssambandet följa att initiativ aldersforskningen och i föreskog fotboll är välkommen efter det första dagen. Tvibura nyrja tepe, Osmund og Trond Nolsø er eisne kjente leikarar fra Gau og Tøy nyrja tepe i 60 og 80 årene. Her spalte vi yngre delten og i ære delt til 1944, så tar så smått rønte seg i første delt. Og i 1975 fikk TP danskan venjera, og ta kom fyr av. Så største jeg grøy til vi, kjenner vi. Men vanliga så hörde man det bara under som tvillingarna till TP. Var det något särskilt att de bara var samman? Så kunde de hjälpa kvar öarna av ödlen och så vidare. Ja, tar man tvillingar så ska man alltså känna någon annan, finna och det är forskjelligt vad man gör sen, ja. Alltså bättre än kanske en part några gör det. Man känner någon annan bättre. Ja. Var det en film för dig? Ja, alltså jag har själv tagit öl gott. Och så Heger Henrik BS. För att så köra fram. Tøyen chatta man flest av storspelare non chat TP och Shady och början av 80 år någon av. Man är ju ung mer. Låt oss inkräkta komma till. Men spelade fotboll stadväck? Ja. Inte där tiden. Och hur skivt det centrum spel till? Nej, till lite. Man tänker sig av vändning. Amunchi. Det är så. Tränare center vi strider fullt. Det är mer jasla. Men det som tid har var rätt och det som tid har spalt jag kan ta dem inte till gåvar nu. Jag kan ta dem. Vi det är det mest för motion att spela. Så att jag så chatta att jag spelar i första det man se. Men i fjör varst det allt en profil den första. Ja, jag syns det överraskande för mig själv, men det är bara så att som att det gång det gott, som att det gång det inte gott, och det var ett av de några det gick gott, känner jag. Det fungerar. Och spela femta och motionistar. Ja. Men hur är det här stadväck? Det är väl det. Man har släppt ut skaparna. Sigmund, du har varit allt framvis lila jag sen först. Ja. Det är något som det dammar väl? Ja, det är man släpper inte så tar man blir ben så vill man se nej. Allt. Man måste vara vi. Det kan ska inte släppa. Ja, det är gott att vara mitt där och inte. Då får man känna sig drunken natt. Håvarsson sjálvur ikkje hevur nekra forstuð som utøvtamævur, Ivas Daniel Evrana búres farmævur onkaløt ui hvønn tøtning TP hefur haft fyrir tvørøyre. Han vantar ikkje at TP fyrir at leggja kommunene til byrå i årene framöver, tøy felagi velfint. Det neget har alltid också för något TP i framtiden. Det är en god företag som är. Kvar ikkje hevur to av 100 den. Det heter Afram som vi har till. Helt samma standard som är löten. Det är TP har nog vunnit några pokaler som tog. Och jag vet inte att löten är
senaste åren. Det är inte långt sedan det var förra mästare, det är inte några år sedan, 3 år sedan ganska. 5 år sedan. Ja, 5 år. Men det är så stort i idrotten. Allt idrotten har alltid så stort med det bästa och det rinkaste. Så att jag inser att tippen var operera samma nivå som det är nu fram till. Vad inte har du av 100 år den och teppe? I vanliga att teppe klarar sig lika gott de nästa 100 åren som de klarar sig här till. Och det är stått låt att det blir färgmästare nu där jubileum i år. Det är att första del blev färgmästare och att smadrangen nu även blev färgmästare. Att det stadigvæk skal gå godt fram i vårt og heldur av fram. Det er ikke vi. Ikke dem lukker vi. Ikke dem alt godt. Vi kommer til tog og da får en gåva varsle. Og førermester. Hva ikke har du av 100 den kjøtteppe? Det er ikke jeg har til å håpe at jeg blir førermester er. Det største ikke er at jeg vil mester etter 1500 år. Ikke alt godt og at det blir førermester. Ja, det håper jeg. Det er at jeg blir førermester. At det vinner førermesterskapet i år. At det blir førermester i år. Og eller at det skal gjenka til på lukka godt som du gynner sånn farne hundar her. Og at det blir vi å være livande, sterkt fela som det alltid er vært. Er du og dine spillere i stand til at opfylde det ønske? Det kan man ikke sige på forhånd. Men det en ting er der helt sikkert, det er at spillerne og så selvfølgelig også mig selv, vi gør der vores yderste til at forsøge at give byen et mesterskab i fødselsdagsgave. Men i fodbold, der spiller jo så mange faktorer ind, så hvis man kunne sige det på forhånd, så havde man det jo godt. Og så ville det jo ikke være svært at finde arbejde, men det er svært. Det er det. Og måske specielt her på Færøerne, hvor vintervejr også spiller en stor rolle. Og nogle af udbanerne er også svære at hente point på, så jeg kan da sige på nuværende tidspunkt, der ser det da rimeligt ud. Vi har da fået et par point mere, end vi havde mod de samme modstandere sidste år på de samme baner. Så man må håbe, at vi har heldet i år, så vi får de 4-5 point, der manglede sidste år. Så byen kan være tilfreds med os. Då ser TP4 nu, fela i fyller 100 år. Alltså TP är välfyrt. TP äger stora öknar. Och äger till dömes underländet som är under vattnen här. Och äger felakshus här uppe. Och felakshus var byggt ena för i sedan helt av trusjon. Minns jag rätt. Och sedan är det så blev moderniserat. Så att TP är välfyrt så där. Men hinvänt är tungt att betala räntor och avdrag att ta i aktiviteter och kvartalsvinn är så lite som det är. Nu fyller fela i 100 år. Och hur man sett något ut kort till alla manas att göra några mer framöver. Och det har inte bara sett något ut kort men det är så fysiskt hur så fortsätter vannar vara att han har TP är man säger hur haft det här jubileum som man säger. Så är spårningen om vad man gör att han har det och det är så först prioritera att ungdomar vill sätta mer fram innan det blir gjort det till. Hur du som farmor i TP några särskilt inte nu TP runt 100. Nej. Inte, man kanske först inte att TP hur gåan bor fram till det nästa 100 och att föra folk tegra is väl under till nästa kommande 100 år som det har gjort det första 100 år. Vi stinner samar øyna standa, saman hald og prestyrkir. Vi meta høgt og an utrottar anda, akkara klett og gå i stor og ver. Vi stinner samar øyna standa, saman hald og prestyrkir. Vi meta høgt og an utrottar anda, akkara